Dette er Borkøy. Den best bevarte hemmeligheten på denne siden av, ja, hvor som helst. Riktig nok er den ikke mye å se på, men denne klissvåte steinrøysa skjuler mer enn en overraskelse. Å bo her er fantastisk. Kanskje ikke for de sarteste sjeler. Det er mange som liker å spikke pinner eller brodere. Vel, vi foretrekker noe vi liker å kalle drageracing. Unnskyld, fiskebein! Ville du ha den? Ta imot, snuppa! Sa jeg at du ser dødsbra ut i dag, for det gjør du! Kom igjen, rapp! Det er noen som stinker skikkelig her! Nei, hater deg fremdeles! Ok! Hva er det du driver med, Snyttulf? Nå vinner de jo! Hun er en prinsesse! Røffa får alt hun ønsker seg! Røffa? Prøvde ikke hun å begrave deg levende? Nei, bare noen få timer! Før pleide dragene å være et stort problem, men det er 5 år siden. Nå har alle tilpasset seg, og det skulle vel bare mangle. De har egne staller, spis når du vil, matstasjoner, en full service dragevask, ja. Selv et fantastisk brannslukkende sprinkleranlegg, om jeg må få si det selv. Vær klar, Gugge. Den er grei. Siste runde! Det svarte fåret! Kom igjen, Stormfly! Vi kan fremdeles vinne! Nå er det din sjanse. Ha en fin flytur, da. Ja! Godt jobba, Mathieu! Vær så god, Snippa! Yes! Det sorte fåret! Takker! Astrid vinner kampen! Og hikket er det ingen som har sett. Orker vi å prøve en gang til? Ta den laut! Det går bra! Er du klar? Vi bare må jobbe mer med den seilflyvingen din, Snusk. Tannløs! Furter du nå, din kjempebaby? Vel, prøv å ta meg, da! Kjente du den? Prøver du å få meg til å angre på det jeg sier? Ok, ok. Ja, ja, ja. Du skader ikke en enbein. Ok, du har rett. Du har rett. Du vinner. Du vant. Han er død! Åh, det er råttent! Drager og vikinger er fiender igjen! Kampen fortsetter til den bittre... Du vet at det ikke går av i vask! Thank you.
Så, hva kaller vi stedet? Armhulen er et bra forslag. Hva sier du? Skal vi fortsette?